Hallo, hva kan jeg hjelpe deg med? Hei! Har du en papegøye som kan snakke? Ja, jeg har et veldig bra tilbud her til 400 kroner. Da tar jeg en. Hei igjen. Hei, papegøyen vil ikke snakke. Har du et bur? Nei, papegøyen prater ikke hvis du ikke har bur. Hvor mye koster et bur da? Det koster 400 kroner. Det var litt mye, men jeg tar det. Vær så god. Tusen takk. Ha det. Ha det. Igjen. Hei, papegøyen er fortsatt ikke snakke. Har du bur? Ja. Har du bjelle? Nei. Ja, men du må jo bjelle. Papegøyen prater ikke hvis den ikke har bjelle. Hvor mye koster en bjelle da? Det koster 100 kroner. Ok, da tar jeg den. Hallo igjen. Hei. Papegøyen vil fortsatt ikke snakke. Har du bur? Ja. Har du bjelle? Ja. Jeg kjøpte det forrige uke. Har du stige? Nei. Jeg har nok ikke det. Ja, men du trenger stige. Hvis ikke så prater ikke papegøyen. Hvor mye koster en stige? Det koster 30 kroner. Ok, det tar jeg. Vær så god. Tusen takk. Ha det. Hallo igjen. Hei. Papegøyen vil enda ikke snakke. Har du bur? Ja. Har du bjelle? Ja. Har du stige? Ja. Har du speil? Nei, jeg har ikke speil. Hvorfor det? Men du må ha speil. Hvis ikke så prater ikke papegøyen. Hvor mye koster et speil da? Det koster 110. Ok, jeg tar det. Ha det. Ha det. Hallo? Hei. Papegøyen er død. Har den dødd? Ja, men sa han noe før han døde da? Ja, jeg husker ikke helt. Har den ikke papegøyematen din?